Gratulerer med 1-2-seier mot Koffer. Synes du det var fortjent? Ja, til slutt så synes jeg det er fortjent. Selv om vi ikke har en veldig god første omgang, så synes jeg vi kom oss veldig andre omgang og fikk styrspillet, og til slutt så får vi de to målene vi trengte i dag. Hvorfor får vi så lite sjanser? Nei, det er vanskelig å skape sjanser mot dette kofferlaget. Det ligger en ganske stramme 5-4-1, men i første gang så skyldtes det først og fremst at vi gikk ikke på nok løp. Men så hadde ikke nok trusler inn bak de, og vi spillerne bare rundt, og så når vi spilte imellom så mistet vi fort ballen. Og det ble jo mye bedre i andre omgang. Så ja, det var helt strålende at vi fikk med seieren. Dere bytte ut Viljar i pausen. Hvorfor det? Nei, vi måtte få litt ny energi inn, og just det er også venstrebrekk med masse energi i seg, så Viljar gjorde en ok jobb han, men så hadde vi lyst til å få litt nye krefter. Du er vel ganske fornøyd med bytten i dag, siden to av de skårer, og de to andre får assist? Ja, av og til så treffer treneren med byttene, det gjorde vi i dag, og av og til så er det de som starter som er med over kampen, så det er det som er styrken i et lag, at vi har mange å spille på, så det visste vi også, så det er vanskelig å ta ut en elver, men vi er heldige som har så gode spillere som kan komme inn og påverke kampen. Hva synes du om støtten fra tribunen i dag? Ja, den var helt fantastisk. Jeg vet ikke hvor mange de var, men det var totaldominans. Og det er jeg helt sikker på, det var med og gjorde at vi fikk den ekstra kraften til å vinne kampen. Så veldig takknemlig for den støtten vi fikk på bortekamp i dag. Hva skal dere se mer på å trene videre på etter denne kampen? Nei, dette var en veldig slidig seier for oss. Vi må tilbake og få gode treningsuker. Nå har det vært en ganske styret uke for oss. Så får vi at vi får et ro nå og får jobbe godt inn mot en lørdagskamp i Stavanger. Det ble jo også gøy. Så Kristiansund kommer på besøk da, men det blir en tøff nøtt. Men vi skal ha godt forberedt, og så skal vi fortsette å angripe. Er det noe positivt dere kan ta med dere fra denne kampen? Ja, det er jo selvfølgelig masse det. Det er masse små ting i en fotballkamp som er positive å ta med seg. Så det skal vi nok greie. Men det viktigste er at vi nullstiller hele veien etter, uansett om vi vinner eller taper. Og vi har vist seg å være et vanskelig lag å slå i, og vi har bare to tap. Så vi henger fint med oppe der, og vi skal bare fortsette å være offensiv og fokusere på neste kamp. Tusen takk, Martin, for at du stilte opp. Jeg må springe ned bussen, så får jeg ikke være med. Takk for det. Ha det bra.